Norge! Denne går ut til dere som tror det er så jævla lett å lage humor og sketsjer. Tror dere kan gjøre det bedre selv? Fuck dere, mann. Det er faen ikke noe walk in the park for å si det mildt sagt. Og for hver sketsj som vi lager, så kaster vi sikkert 40. Er du med? Stresset og fikk boket inn Lasse Kjus. Skulle være med på et innslag og tenne på en fis. Og Lasse stilte med rasse, fyrt opp gassen, jeg holdt lighten klar. Men så tenkte vi det sommer, så la vi det på is. Så la vi det på is. Lasse Kjus og fiser, det er ikke noe sketch. Så la vi det på is. Vi legger hele greien på is, mann. Så la vi det på is. Vi driter i det. Lagde sketsj om Robin Hood som aldri lærte seg å ri. Han måtte sitte i en sølke til enhver tid, og så skulle han si. Hver gang jeg skyter bilen, treffer jeg min egen hest i ræven. Men i det han spente buen, så la vi det på is. Ja, men hele prosjektet, det føltes bare så fuck it, mann. Så la vi det på is. Det er den verste ideen ever. Så la vi det på is. Robin fuckings Hood, hvem bryr seg? Ok, folkens, nå må dere gjøre dere klar, for her kommer han, det selve kongen, my boy Bernhoft, er dere med meg? Nå må kidsen i kjelleren holde kjeften, ok? Men du faen, du bruker for lang tid med det pedaldrittet, fuck it, nytt vers! Skulle lage klassisk grønnsaksketsj med meg, ga du artig tyst, det er grønnsaken var sjef og solgte ferske mennesker over disk. En tomat kom inn med Gunnar for å rane kjappen, men når hvitlogen hoppet på han, så la vi det på is. Så la vi det på is. Altså, grønnsaker, de kan ikke jobbe i butikk, de har ikke egen hjerne engang. Så la vi det på is. Hvordan skal de forholde seg til penger og not safe og den type ting? Ok, hva har dere til oss? Du! Ja, kongen og dronningen er med, de kan være nakne, og de skaffer elgen selv. Faen, den ideen droppet vi for 7 minutter siden. Fuck, mann! Dere må gi oss noe bedre! Vi skjønte plutselig at vi måtte ta det opp et hakk, og satte sønnen min på toppen av en jævlig lang trapp. Jeg tok en helt inn i helvete langløpefart for å sparke gutten ned, men når jeg endelig kom fram, så sparket jeg han ned! Jeg tok rennefart og knuste til den rakkeren. Haha, det er faen meg det morsomste jeg har gjort i hele mitt liv. Folk kom bort til meg på gaten og sa, fuck den sketsjen, og du kikket til den ungen. Det er faen meg det vittigste jeg har sett. Skjønner du? Du må velge riktig idé, bitch! Bare spark han, eller spidd han med et spett! Det er ikke verre enn det.